egentlig lever man litt i drømmen nå. Man har et fint jobb, man har en fin posisjon her. Man har gode kollegaer man jobber med. En fin hverdag. Jeg synes nesten at man lever i drømmen nå. Preben Søvik lever drømmen som førstemann hos en av Sveriges største trenere, Robert Berg, på utsiden av Göteborg. Selvfølgelig det er stort. Det er jo noe man har jobbet mye for å komme hit. Det har man jo. Men man har haft en gøy vei hit. Man har opplevd mye, reist mye. Så det er jo, man anser det som en posisjon som man har. Man har jo slitt litt for det, men det er liksom det. Det er deilig samtidig også. Det er gøy å gå på jobb hver eneste dag. Kjenner du på mye lederansvar i hverdagen? Ja, det har man jo. Vi har jo 20 oppassere som på en måte jobber under meg, og som er der, og har de problem, så kommer det til meg eller Kevin, som er andre førstemannen her. Da får vi hjelpe dem med de problemene i så fall, og være der for dem om de behøver det. Preben jobbet tidligere for Lotfi Colgjini, men flyttet da tilbudet kom fra Robert Berg. Fikk oppleve mye der, men man kjente liksom at man kom med et punkt her i livet, at man ville prøve noe nytt før man skulle eventuelt bli egen. Og når det her dukket opp, da kunne man liksom ikke takke nei heller. For meg har han jo vært et enormt tilgang siden han fikk den tjenesten som første mann hos meg. Da. Han er jo veldig bra medialt, har mycket lettsamt å jobbe mot personal og hestägare, så han er veldig komplett, trots en ring ålder. Og det er flere som har lagt merke til Preben. I fjor fikk han prestigetunge Stig H-stipendet, som årlig tildeles et talent i travsporten. Det betyder kjempemye. Det største en lærling kan få av utmerkelse her i Sverige, og bli anerkjent på den måten. Det er jo noe som betyder noe, at den liksom viser et resultat på at man har lykkes, at man har gjort noe rett. Så det er å få den dagen han ringte, det var, ja, man behøvde et par minutter for seg selv da, for å liksom synke inn det. Kanskje ikke så rart da, at denne dagen er et høydepunkt i karrieren så langt. For samme dag som utdelingen vant han nemlig Stig H's eget løp i V75 på Eskilstuna. Jeg visste jo allerede det en uke før at man hadde fått stipendiet. Ja. Men det skulle deles ut på Eskilstuna den lørdagen. Og vi fikk det tatt litt tidligere på underløpene tidligere på dagen. Og så skulle man kjøre V75-løpet da, litt senere, som var Stig H's sitt eget løp. Og så for å vinne det da, det var, ja, jeg måtte langt bort fra de andre etter mål for å få et par sekunder for meg selv da. Det kjennes det altså. Kom tårene da? Ja, det kom en liten tåre da, det gjorde det faktisk. Det skal man ikke legge skjul på. Som lærling går det ikke å få det bedre, at få Stig H's stipendium og få kjøre den dagen og vinne. Det forstår jeg at det er en stor dag for han. Preben er opprinnelig fra Bergen og sønn av travtrener Lars Magne Søvik. Selvfølgelig har pappa betydd mye, det skal man ikke legge skjul på. Både han og mamma har alltid vært å støtte meg gjennom det her, og vært der for meg nå der. Ja, med alle beslutter jeg har tatt, og jeg flyttet hjemmefra når jeg var 16. Det var, ja, det var ikke det letteste både for meg eller for dem, men de har alltid støttet meg for det. Og alltid, de synes at det har vært viktig at jeg har fått reist ut og opplevd mye. Og, ja, liksom det har vært så viktig støttespillere for meg. Er det noe som lokker deg tilbake til Norge? Familien, selvfølgelig. Det kan man påstå. At, og sannelig familien til tider. At det er ikke så ofte man får se dem, men det er de også. Det er den norske maten der, i så fall. Er det bedre mat i Norge? Det kan noe diskutering. Er det en ting svenskene er dårlig til, så er det mat, altså. Men om Preben vender hjem igjen retning pappa, eller til Norge i det hele tatt, det er slett ikke sikkert. Jeg sier det sånn, for hvert år som går, så er det jo mindre sjans for at man flytter hjem til Norge. Kanskje kan det i stedet bli pappa som kommer over svenskegrensa i framtiden. Tanken har i hvert fall streifet Preben. Tiden viser om det blir noe sånt, men kanskje større sjans for at jeg får lurt han hit enn at han får lurt meg hjem. Du tror det? Det vet man aldri. Snakker dere om det? Nei, ikke noe som vi har snakket om sånn generelt, men det er vel kanskje, kan vi kanskje bli det. Nå begynner å komme på årene han også, så kan det hende at jeg kanskje får lurt han med.